Årets første limerick fra Elitegutta, inspirert av Norigarden og Jon Hervig Karlsen. Det var kaldt, det var vind, det var rekrutt i kø. Åpningsfart, sayonara, au revoir og adjø. Skal du henge med elite, ja da skal du vite at gullet først vinnes når det begynner å snø. Ja, Vetle Sjåstad Kristiansen er enda høyere og mørkere enn vanlig, og det har han all grunn til å være etter at han vant her i går. Kampen mellom elitelandslaget og rekruttlandslaget, den lever. Den lever. Her meldes det både fra øst og vest. Det er en evig kamp, og i går så vi 2 fra rekrutt på pallen og Vetle som vinner, så det kan bli veldig spennende i dag. Jeg tror rekruttgutta er veldig gira på å vinne i dag, så vi får se. For det er da sånn at det er 6 menn på elitelandslaget, og så er det 6 menn på rekruttlandslaget, og så er det 1 ledig plass for å få lov til å gå verdenscup med Tingnes, Bø og de andre, og den plassen har alle rekruttlaga, gutta på laget og noen andre håpefulle lyst på samme plass. Og det gjør at det blir litt temperatur. De kjenner virkelig på det, for de må være gode her nå. De må det. Dette her er siste sjanse, så her må det leveres. Og det er fellesstart, mye kan skje. Litt rufsete forhold på skytebanen, så klart at de kjenner det nå, ja. 1 plass å kjempe om, alle vil ha den, men hvem ligger egentlig best an? Hvem er den største favoritten i laget deres? Jeg har lyst til å si Vebjørn, men jeg er ikke helt sikker på om han er enig i det. Jeg er helt enig. Nei, jeg tror jeg er en av dem. Oi, det er jo Botten og Vebjørn som er kanskje 2 store, men skal jeg velge en, så jeg holder en knapp med Botten. Jeg har egentlig trua på meg selv. Johan Botten. Jeg har lyst på den verdenscupplassen jeg også. Absolutt, så det er egentlig mest det man tenker på. Så vi går jo på en måte inn i helga veldig offensiv, og jeg skal jo enten så tar jeg den worldcupplassen, eller så tar jeg ikke den worldcupplassen. Og Sjusjøen er litt sånn one shot, one opportunity, så derfor svarer jeg egentlig at det kan være hvem som helst av det. Ja, det kan i utgangspunktet være hvem som helst, men det er 2 av dem som stiller ekstra selvsikre til start i dag, Gårda. Ja, det er helt klart, og den som er aller sikrest på en worldcupplass akkurat per nå, det er Vebjørn Sørum. Her har vi noen bilder av han, og han leverte et kjempeløp i går, og for en siste runde han gjorde der, og han er den som er klart best her, men vi har jo også en annen da, som kan kjempe med dette her, Martin Uldal. Leverte også et superløp nummer 3 i går. De 2 er det, fikk jeg se det akkurat nå, som kjemper om World Cup-plassen. Og Martin Uldal med spesialstående, siste stående serie kan være med å avgjøre dette her og gjøre at han får den siste plassen. Men mannen som da avgjorde alt i går og vant selv med tungt på slutten, Vetle Sjåstad Kristiansen, har nok veldig lyst på å levere et toppløp i dag også, innskyttingsmessig veldig bra her i dag, og jeg tror han kan bli meget skummel i dag også. Han blir skummel, og det vet disse rekruttene alt om. Og så er det sånn at lagene kjenner seg igjen i det presset de følger på. Det er liksom make it or break it, liksom. Så ja, all ære til deg. Det er litt det samme presset som vi føler på når vi står i et mesterskap og skal ut og levere og ta gull, sølv og bronse. Og hvis ikke du får den verdenscupplassen nå, så kan det fort hende at det er ikke sikkert, men det kan hende at det er et år til neste gang. Men det er bra at jeg er glad i å fyre opp litt. Det skaper jo bare en sånn liten litt ekstra sting. Hadde jeg vært i deres posisjon, så hadde jeg kjørt akkurat samme linje og enda hardere enn de gjør også. Så jeg hyller det. De har slått meg i alle år på den tiden her, men de har jo til gode å vinne både VM-gull og gule trøye, så ja, de har litt å gå på før jeg kan begynne å tenke på dem. Akkurat nå så er det vel de som sparker oss i baken, men ja, altså, det er jo gøy å ha et sånt lag, hakk i hælene, og som pusher så mye. Nei, det er brutalt og krevende, og man må liksom bare lære seg å håndtere det. Jeg tipper jo det er noen som kjenner på litt nerver, ja. Det håper jeg jo, det er jo meningen.
Nei, det er mye nerver, og det skal det være i et åpningsrenn. Man skal første konkurransen for året. Det er nå man får litt svar på da, hvordan man har trent i år, så klart er det mye nerver for alle. Og så er det sånn at Norge har verdens beste landslag. Det var jo rødt, hvitt og blått som dominerte verdenscupen i fjor. Norge i en helt suveren posisjon. Så kommer da et rekruttlag som også har mange lovende. Men det er litt viktig for disse landslagsutøverne at det er noen som pusher dem litt også? Absolutt, man trenger motstand, og det gjør at de på elitelaget, de blir litt ekstra skjerpet, og de tuller det kanskje bort nå på intervju at ikke de bryr seg så mye, at de må ta både VM og OL-gull skal de hamle opp med dem, men det er klart at de liker ikke at andre utfordrer dem, så dette gjør elitelaget jo enda bedre enn det de allerede er, med at de har noen bak som driver og pusher. Og han som mente at ja, de har ikke tatt noen medaljer ennå, han var en skygge av seg selv i går. Johannes Tingnes Bø, han var ikke på topp i går, han ble nummer 10. Han ble det. Jeg må si jeg ble litt overrasket. Jeg hadde trodd han skulle levere litt bedre, spesielt på skytinga, og synes på en måte du så på hele kroppsspråket at ikke han var helt seg selv, så jeg hadde kanskje forventet hakket mer av han i går. Hva tror du i dag da? Nei, jeg håper jo at han skrur opp litt og viser en litt bedre versjon av seg selv, spesielt på skytinga, og at vi kan se han litt mer offensiv på siste runden. Det hadde vært gøy. I fjor var Johannes Tingnes Bø helt rå, det var kollegaen hans på landslaget også, og de legger ikke lista noe lavere denne sesongen. Hva skal til for at du er fornøyd med den sesongen som kommer? Det skal først og fremst gå bedre enn den forrige. Da er jeg fornøyd. Ved liksom bytte ut sølvmedaljene i VM med gull, det er på en måte noe jeg kommet opp på et sånt skiskytternivå så jeg er ekstremt fornøyd med, sånn som det var i vinter. Og så er det på en måte den lille tingen som gjenstår er å bytte fargen på medaljen. Ja, medalje i VM, det vil jeg ha i år. Jeg må jo passere 6 verdenscupseiere og individuelt VM-gull. I fjor fikk jeg til når det gjaldt, og det redda sesongen. Og så vil jeg liksom vise at jeg klarer å gjøre det samme gang på gang, da. At jeg ikke bare at jeg har litt kontroll på når formen kommer. Vinne skirenn i flertall. Ja, de vant sammenlagt i flertall flere ganger i fjor. Kommer de til å dominere like mye, tror du, Marthe? Mye tyder jo på det. Men jeg er jo norsk, og jeg heier veldig på nordmenn, men jeg håper jo at de får litt mer utfordring fra blant annet franskmennene da. Det hadde jo vært veldig spennende. Det hadde vært veldig spennende. En som ikke får lov til å gi hverken franskmenn eller noen andre en kamp i dag, det er Tarjei Bø, da. Ja, jeg har fått bekreftet for Egil Kristiansen at han ikke er på start i dag. Jeg har stått og ventet på innskytingen hele tiden. Han har aldri dukket opp, så jeg fikk endelig tak i Egil, og han bekreftet at han ikke går. Men jeg mener han sånn passerte han på ski her i dag, da. Hadde jo ikke noen spesielt god start i går, var jo 50 sekunder bak i langrennsstid, og heller ikke noe topp skyting, så han vet helt sikkert hva som er best for han med tanke på verdenscupstarten om snøtt 14 dager. Ja, det var Tarjei Bø, som da tydeligvis ikke er helt i slag. Vi får håpe at han er raskt tilbake igjen. Det er 2 uker til verdenscup, og da får vi håpe at begge brødrene Bø er med. Så er det mange da som skal prøve å hindre både Bø og Sjåstad Kristiansen og alle i å dominere som de gjorde i fjor. For dette her, det er jo franskmenn selvfølgelig skikkelig lei. Og nå har de tatt et nytt, litt sånn kreativt grep for å ta opp kampen mot den norske dominansen. Rivaliseringen er allerede i gang. Vi er klar, det franske landslaget, og jeg tror vi har med litt revansjesyre fra sist år, så jeg tror det blir godt i år. Og halvt norske Erik Perrault er plutselig ikke den eneste i laget som snakker norsk. Ja, det går bra. Det går bra i dag. Har han begynt å lære seg norsk? Det mener nemlig den franske stjernen Emilia Jacquelin er viktig. God ski, god skyting. Ja. Slår du det norske av det? Yeah, I try to. I think we are klart i år med team. And I think jeg er klart også. Så we will see. Spørs om det hjelper å bytte morsmål, men man kan jo prøve. Det er imponerende at han gidder å lære seg litt norsk. Men Dorothea kan norsk hun. Og hun har jo vunnet det som er mulig å vinne, så det kan hende.
Is that key to success to speak a little Norwegian? Jeg vet ikke, but it's for me it would be not difficult to learn it because it's like a mix from English and German. Det litt kult når jeg kan lære norsk til de andre franskmenn. Nå til en som god I både norsk og engelsk, og alltid har noe å melde. Han heter Vetle Sjåstad Kristiansen. Ja, han har som regel noe å melde. Akkurat nå har han også noen bein å strekke litt ut. Du vant her I går. Hvordan skal du gjøre det igjen I dag? Det tror jeg nok blir på en litt annen måte enn I går. Jeg skal legge opp løpet litt annerledes. Jeg håper det blir en litt rolig start og jobbe seg litt inn I løpet. Og så gjelder det å ha litt energi I kroppen til skyting, tror jeg. Fordi den vinden, den krever litt, så ikke komme inn med pinnestive bein. Det tror jeg smart. Hvordan kjennes det ut da, etter å ha tatt litt sånn all out etter en? Det kjennes helt forferdelig ut. Jeg var så støl og stiv I hofta I dag tidlig som jeg aldri har vært før, så det skulle tro jeg aldri hadde gjort det før, det her skirennopplegget, men det har jeg jo så fått varmet opp bra nå, så da begynner jeg å komme inn I det. Ja, vi ser du gjør noen øvelser her. Ja, jeg begynner å bli gammel, vet du, og han eldste på laget, han kom seg ikke til start I dag, og det var så vidt jeg også måtte kaste inn håndkle, så jeg må ta noen sånne tøyøvelser. Det jo ikke bare de norske som gir dere kamp her, også de franske. Hva tror du om dem? De har jeg trua på I dag. Eric Perrault, Jacques Hilaire skyter lynraskt, og Quentin Fillon-Maillet fyller alltid på stå. Utenom I går, men ingen regler uten unntak, så jeg har trua på de. Takk skal du ha. Du får varme opp videre. Ja, vi vet hva Jacques og Fillon-Maillet kan få til på sitt aller beste, men det en stund siden vi har sett de på deres toppnivå, Marte. Hva tror du om sjansen deres til å nå helt opp til toppen av resultatlista igjen? Nei, etter hva ryktene sier, så virker det jo som om de et knepp opp fra hva de har vært de siste årene. Det har jo vært litt sånn skygger av seg selv etter hva de leverte for bare noen sesonger siden, så jeg håper jo at de har kommet litt tilbake til gamle takter, og at de kan gi de norske utøverne litt kamp igjen. Så gir vi det I hvert fall kred for å begynne å lære seg litt norsk, da det det som skal til? Det kan være. Jeg synes det var imponerende. Jeg synes de snakker bra også, så nei, jeg er veldig imponert. Så jeg håper at de har lagt like mye energi på å bli bedre skiskyttere. Ja, det skal du ikke se bort ifra. De har jo da Eric Perrault som fikk den litt sure fjerdeplassen I går. Han halvt norsk, kan være en spennende mann I dag. Hva tror du om han? Nei, jeg tror det at han kan levere utrolig bra. Han ung og lovende og har mange år framfor seg, så jeg gleder meg til å se på han både I år og I årene fremover. Han tror jeg en mann for fremtiden. Ja, det disse mennene det handler om I dag. Sendingen sponses av Sport1-butikkene, Ris bilglass, skifte og reparasjon av bilglass, og Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter. Herrer til start på dagens fellesstart over 15 km med Johannes Tingnes Bø ut I beste startposisjon, etterfulgt av sine landslagskamerater. Det sterk internasjonal motstand da med Jacques Hilaire, Jacomel Perrault og Fabian Claude, som gikk bra I går. Fillon-Maillet, også en mann som kan bite bra fra seg. Så har vi altså rekruttlaget som kjemper om denne ene verdenscupplassen. Vebjørn Sørum så strålende ut mot slutten av gårsdagens løp. Martin Uldal med en tredjeplass. Så har vi jo Johan Olav Botten, som lurer I bakgrunnen, også Mats Øverby, som vant I BU-cupen I fjor. Det mange som ser for seg at de skal stå på pallen etter dagens renn. Ja, Johan Olav Botten, jeg går ut fra at du har litt revansjelysten I dag? Ja, I dag skal jeg ut og drepe. Du har allerede tatt deg en hardøkt på morgenen. Hvorfor gjorde du det? Det var noe jeg begynte med I fjor. Få litt aggresjon, få nervene litt, og så treffe litt bedre teknisk. Så nå står det bra til med nervene? Akkurat nå står det veldig bra til, så får vi sjekke første ligg. Lykke til. Det flere her som har litt å gå for I dag. Hvordan blir det? Det blir spennende. Nå gjelder det, virkelig. Hva det med nervene da, når man kjemper om en verdenscupplass? De er til stede, ja. Man må bare håndtere det så godt man kan. Rekker man starten her, da? Ja, litt tight, men det bør gå. Takk, lykke til.
Ja, det skal være litt nerver. Det mye som står på spill. Problemet jo at disse som har verdenscupplass fra før, de har gått så bra de siste årene at ingen av de pleier å gå seg ut av laget. Da det vanskelig å komme inn senere i sesongen, selv om det helt sikkert byr seg en mulighet. Det ofte litt sykdom. Det en og annen som trenger en periode. De skal trene og så videre. Men her Johannes Tingnes Bø, bare nummer 10 i går. 2 bom på stående. Og historisk sett, Ola, så han skummel når han blir irritert over egne prestasjoner. Da han livsfarlig dagen etter. Ja, han pleier det der. Han ikke noe happy. Han så på intervjuet i går at han var veldig skuffet over det han har gjort. Men jeg synes ikke innskytingen hans var noe sånn ekstremt bra i dag ellers. Men klart, det ikke det som teller. Det det han skal levere nå. Ja, pleier å være skjerpa når han må. Neppe lyst til å gå 2 dårlige løp på rad. Med tanke på det som skal skje i Kontiolahti om 2 uker verdenscup start. En mann som ikke var til å kjenne igjen i går, det var også Johannes Dale Skjedal. Det gikk ikke så fort i løypa som det pleier. Skjøt bra, gjorde verdensmesteren på sprint Sture Holm Lægre. Det gikk ikke spesielt fort. Giacomel sammen med Perrault, 2 av utlendingene som virkelig up and coming. Og den uforutsigbare Emilian Jacquelin åpnet sterkt i går med den raskeste tiden på den første runden. Godt humør gårsdagens vinner Vetle Sjåstad Kristiansen her, Perrault da, som tok en verdenscupseier forrige sesong. Frey der også, spennende med 4 skytinger. Var feilfri i går. Nummer 27 kanskje største tenåringstalentet i norsk skiskyting, Kalkenberg, som var stjerne i ungdoms-VM i fjor. Og 34 bak her i Gerhardsen, også en spennende type på sikt. Nå det bare sekunder igjen til de skal i gang. Det skal gå 5 ganger 3 kilometer. 2 liggende skytinger først, og 2 stående skytinger. Nå det bikkjeslagsmålet i gang. Siste sjanse til å gå på seg litt selvtillit foran verdenscup-åpningen. Og det ligger en verdenscup-plass i potten for de som ikke på elitelaget. Det det som står på spill her på Sjusjøen. Og det tett inn i denne første svingen. Ja, det her har det vært fall tidligere på settåpningen, men nå kom alle faktisk veldig greit gjennom første svingen. Ja, det gjelder å stole på mannen innenfor. Det ser ut til å gå greit. Her de fyker foran skivene. Slipper å skyte denne gangen. Holder seg langt fremme for å unngå uhell da. Johannes Tingnes Bø. Ja, kommer i ganske kontrollert fart over her da. Så blir det litt stopp inn i bakken her for de som kommer alle bakerst. Hørte at Vetle Sjåstad Kristiansen sa at han håpet på en litt rolig start. Det det sikkert flere som gjør. Så får vi se om noen interessert i å dra til. Det jo Botten som hadde beste langrenstid i går. Jeg synes det var noe veldig trøkk i gåingen til Johannes Tingnes Bø. Ganske kontrollert inn i bakken der opp i starten her. Ja. Han avgjør jo sjelden en felles start på første runde ute i løypa, og det vet jo en rutinert mann med 85 internasjonale seire på øverste nivå. Ganske smalt denne delen av løypa. Ganske stor fart inn i en liten bratt bakke her. Får vi se hvor mye det stopper opp, men de glir opp den lille bakken her. Da går det greit. Det ikke den delen av løypenettet som egner seg best for en fellesstart dette her. Det ser jo ut til å gå ganske greit, gjør det ikke det da? Jo da, det går en som henger litt etter der. Det det ofte en grunn til. Kan ha vært et stavuhell eller et eller annet. Tyder det nesten på det fallet, ja. Men det jo Johannes Tingnes Bø som tar kommandoen. Hvordan tolker du det, Marte? Nei, jeg synes jo, som jeg sa i start, at han kanskje leverte litt svagt i går, så jeg tipper jo han jo gira på å få en god start i dag, og et helt annet type løp, og foreløpig så synes jeg Johannes ser veldig offensiv ut, og det jo bare en lang rekke, så jeg tror det går mer enn fort nok akkurat her. Skyter litt fart over toppen her. Se hvor god han akkurat den svingen til å skyte fart ut der, altså. Han jo kjempegod sånn teknisk i sånne svinger, dette kan du bedre om, Martin, det jeg kan om, men... Ja, Johannes jo den beste teknikeren man har. Han så god til å skape fart i alle partier og utnytter jo det til sin fordel selvfølgelig. Så denne løypa her passer han jo veldig bra, for her har du mye kupert og mange svinger å gå gjennom.
En naturlig ener da. Johannes Tingnes Bø. Aldri den som trener mest, og kanskje best gjennom sommermånedene. Men når det begynner å bli kaldere utover høsten, da begynner det å brenne litt under beina på mannen med alle seierne, og da legger han inn et ekstra gir, og så kommer formen krypende, som regel da, til irritasjon for alle som har følt at de har hatt kontroll på ham i mange måneder. Jeg synes ikke det er noe sånn veldig trøkk i bakken her nå av de første her, ser vi. Det går ganske kontrollert. Det er litt typisk kanskje fellesstart på herresiden. Ja, og da blir det tett mellom løperne bak her. Snur de 180 grader her. Skal ned den lengste utfor kjøringen. Det får skarpe svinger og problemer i denne løpa. Ja, det er det. Utformessig. Og det er jo ikke en fordel å ligge midt i feltet her. Jeg synes det er lurt av Johannes Tingnes Bø og Vetle Sjåstad å komme fram der. Da slipper man det i uheld som kan skje i en utforkjøring som her. Her har det stor fart, og når det samler seg litt i svingen i bånden her, så kan det bli litt utfordrende. Trener Patrick Oberøger følger med. Det er jo fullt mannskap ut på sekundering, selvfølgelig. Søker vel litt ut til siden der det er litt fastere. Kanskje fortsatt litt bedre glid Johannes Tingnes Bø. Vi ser at Dale Skjevdal med nummer 3 gjør det på den andre siden, men det er Sverre Dalen Aspenes, tidligere norsk mester, som er aller først gjennom punktet her. Det er et NM-gull, det gjorde inntrykk på mange den gangen, Ola. Ja, det gjorde det, og jeg hadde jo veldig god langrennstid i går, og jeg hadde vel den nest beste langrennstid den jeg leverte kjempe siste runde. Så er det helt klart en av de som aspirerer mot natten i utløp. Det er ingen tvil om at han ligger der han muligheter for det. Ja, det litt mer ukjente navnet, så var det han og Surke som viste at de har kapasitet i løypa i går. Stor fart her før de skal inn i den lengste motbakken. Det er knapt plass til 3 i bredden her. Du ser at de prøver å gå smalt. Kanskje ikke dra ut stavtaket fullt heller for å hindre å bli tråkket på stavene bak der. Nummer 24 har også gått seg langt opp. Det er Martin Nevland fra Figgjo. Så han på dette mye omtalte rekruttlaget. Så det som Mats Øverby står på 30 rett bak der igjen. Også på rekruttlaget. Ja, han som vant i IBU-cupen, som er den cupen som er under verdenscup-nivå. De nest beste for Delta internasjonalt. Det er litt stillingskrig da, posisjonskamp. Ser Giacomel med nummer 8 der, ganske langt bak. Sørum var ganske langt bak der, og også Botten nå fortsatt ganske langt bak i feltet, og ikke fått noe vaktsvart foreløpig. 26, Botten da, som kjørte en økt som startet klokken 8:33 på stadion i dag tidlig. Ole Einar Bjørndal var med på den. Han bekreftet at han ikke klarte å henge med Botten. Botten har visst følt seg litt bedre enn i går, får vi se om han skal vise det utover, men det dreier seg for Botten først og fremst om å gjøre jobben inne der du står, Ola. Ja, det er standplass, og det er offensivt på standplass, og ikke minst selv skytte 20-treff i dag. Jeg tror han nesten må vinne i dag, skal han få sjanse til å komme seg til verdenscup. Hvordan er det å gå et sånn beite og vite at her kommer over halve feltet sikkert til å skyte fullt, og det er det som gjelder? Nei, det er spenning her i går nå, og man vet at det er 5 treff på første skyting. Skal du være med og henge med, så klart er det en spent gjeng, men samtidig så synes jeg det var bra å gå felles da, for det gjør at du flytter fokus litt på de andre, og det er dueller, at man glemmer litt den der, at det er kun blinken du må treffe, så for min del hjalp det å skyte i sånne settinger som det her, når man skjøt kvinne mot kvinne, eller mann mot mann her da. Og så prøver å stjele noen plasser ut i bredden av. Sørum er rundt 10. plass. Strømsheim har falt litt bak i dette feltet. Og forholdene, Ola? Ja, akkurat nå kom det litt mer vind her. Det er jo ganske fine forhold nå, helt akkurat nå, så det er vel en 4-5 knaps vind da, fra venstre akkurat nå. Skal de inn på samme skive som de har startnummer. Det betyr at han har en enkel jobb med å finne fram Johannes Tingnes Bø. Sett fullt på liggende i går. Det var på stående, det skal skje. Ja, og
Det roer seg litt nå inn på de første skivene her i hvert fall. Johannes bommer ned høyre. Bom høyre igjen til Johannes. Oi. Kontrer høyre til Johannes. Midt i. Kamel bommer 2. Og treff høyre. 2 runder på Antingesbø. Sørum bommer 2. Sjakkelær fullt. Kristiansen fullt. Dale 1 runde. Det mye bomming over hele linja her, men Sjakkelær, han titter seg tilbake. Ser ut som på treningstur. Spør om de andre skal være med og venter litt på dem faktisk her han går ut. Sammen med Vetle Sjåstad Kristiansen, gårsdagens vinner. Landsmannen Fabian Klå. Strømsheim skjøt fullt. Det samme gjorde Askeløpper, gjorde Lægreid. Og Espen Uldal. Flere brødre i den familien. Botten gjør jobben her, og ut på 9. plass. Så kommer de som har bommet inn her, og suser litt over 20 sekunder ut. Men hva verden var det som skjedde med Johannes Tingnesbø? Det kan du si, nå begynner å bomme 2. Jeg vet ikke hvordan vindforholdet var da. Enten var det litt høye skuldre og ikke helt fokus. Her han 42,2 sekunder. Litt av det jeg sa på interesting, at han ikke har helt de supersamlingene han har hatt. Han skjøt jo en serie på høyre siden, da. Ned høyre, rett kant høyre, og kant treff høyre, midt i og en treff høyre. Så, men det jo for svagt hvis de klarer å vurdere det bra nok og sette den serien. Ja, da får vi se litt hva som bor igjen i løypa på tidspunktet her da. 42,2. Det et tall vi får huske når vi skal sammenligne. Det lengden til et maraton, så det bør vi klare. Han har jo ikke noe valg nå da, enn å bare kjøre på, så jeg tipper jo at vi kommer til å se at han nærmer seg litt. Men se på alle rundene som ble skutt her, Ola. Det var en nervøs gjeng som var inne. Ja, det ingen tvil om det, og men klart, som sagt, det var en 4-5 løpsvind, men det har de jo skutt inn på her, og her ser vi scenen til Johannes Tingnesbø. Ser han starter da der 2 bom ut høyre, så stopper han opp sitt CV, og så det kant høyre, så skyter han ganske midt i, og så en ny høyre treff der da, og dette han ikke mye fornøyd med. Og Sjakkelær går fra litt her. Bare 12 av 39 løpere skjøt fullt. Per Arne Botna som har fått plassen her på standplass, og fortell oss, hva skjedde med Johannes Tingnesbø her? Nei, han gjorde som noen flere andre, han skjøt mye til høyre, så en skjev serie. Så han må justere seg litt til venstre. Hva beskjeden ute i løypa? 3 venstre på han, med samme vind. Hvordan forholdene her, synes du? Nei, litt rart å bomme sånn mye til høyre, fordi den ganske likt som på innskyting. Så det bare en vurdering av vind som kunne vært bedre. Takk. Han enig med deg, Ola? Ja da. Men jeg helt enig. Det litt for dårlig vurdering. Dette bør de beherske bra, men klart, har du hatt veldig mye god trening med veldig lite vind, så det blir et uvant alltid første gang du kommer til sånne vindarrangement. Se Botten gå bak dem, men hva det som skjer med denne franskmannen Sjakkelær? Først står han og venter, kikker seg tilbake, gidder ikke å gå, og så bare klinker han til å gå fra alt og alle. Det umulig å spå hva den mannen gjør. Ja, det klassisk Sjakkelær dette. Det slik han alltid har drivet. Plutselig så han og går noe enormt, og så plutselig kan det stoppe for han helt. For så lenge det holder da. Ja, hva analysen? Nå jeg spent, Marte. Ja, jeg tror ikke jeg har noen analyse på akkurat han, for han jo en unik utøver der, men jeg jo spent på om det holder da, hele løpet. Vi får håpe det. Det hadde gjort blitt veldig spennende. Men det skal 3 skytinger til først, før vi kan konkludere noe der. Her går han i hvert fall. Sjakkelær begynte å komme i form mot slutten av fjoråret. Så det blant annet i USA mot slutten av året, og nå har han lagt ordentlig med krefter i dette her, altså. Han lever i nuet. Han en lekemann, Sjakkelær. Avstanden ned til gårsdagens vinner Kristiansen 10,6 sekunder plutselig. Lægreid og Strømsheim. Det et lite lag som der fremme nå, mens Claude lar de andre dra fornuftig nok. Og hvor Johannes Tingnesbø? Vi speider etter nummer 1, som var 42,2, som kommer langt nede i bakken her. Det Dale Skjevdal. Med nummer 3, som kommer her sammen med Fiomaye og Perrault, franskmennene. Så kommer også Uldal der, så vi. Så kommer Johannes Tingnesbø. Han går jo fort da, 45,8. Det jo mannen i front som går litt fortere, men han går jo mye fortere enn den gruppa som jager Sjakkelær, så det bra fart også på Tingnesbø. Ja, og Sørum rett bak der, da. Han har en veldig fin rygg å ligge i der. Øyvind Sørum. Føler nok han havnet bra på etterskudd her nå, med 2 bom på første skyting.
Hvordan gikk det egentlig med hans konkurrent da, Uldal? Han hadde en bom, 33,9 bak nå, så de har ryggen til Uldal like foran seg. Botten da, nummer 20 her, som gikk så fort i går, kommer seg fram i denne gruppa og drar. Unike egenskaper i løypa av Botten. Finner frem jordet da. Espen Uldal der. Ja, så kommer Martin Uldal her. Han antatt bestebroren jakter på sin bror og mange flere her nå. Det virker som han går ordentlig bra. Følte jo egentlig i går at han hadde en tung dag i løypa. Går fra Fion Maé her. Så er det nummer 35, Petter Ausberg Bjørna fra Alvdal her, som drar litt på Johannes Tingnes Bø. Og i rygg der, gårsdagens Tor Sørum. Han ligger så tett som han kan her, Sørum. Hva synes du om Johannes? Jo, jeg synes jo, det er veldig vanskelig å si. Nå går han og plukker gruppe etter gruppe, og det er jo vanskelig å ta inn på mannen i tet her, for han går jo noe enormt nå. Men han går jo fortere enn mange av de andre i feltet, men akkurat han vi ser i bildet nå, han går fort og er spent på den skytingen han kommer til å levere nå. Det var noen ganger i fjor han også holdt stor fart underveis, Ola, og så var det bråstopp altså mot slutten. Du vet aldri helt hva det ender med dette her. Ja, han er helt uforutsigbar. På det aller beste så er han kanskje verdens beste, men det er veldig få ganger han er oppe på det nivået der. Det er mange år siden jeg har sett den på det. Og kommer inn der under ganske fine forhold, litt mindre vind nå. Syns jo igjen at Lægreid ser ut til å ha en tøff dag ute i løypa. Han skjærer grimaser tidligere, må virkelig jobbe, og blir allikevel sklidd fra av flere. Lægreid 19 sekunder bak inn denne mannen, som leder med 13,3 til Strømsheim, som er nærmest. Ja, cirka 3-4 knapp. Han var cirka som inn i første serien nå. 3-4 knapps inn her nå. Det kommer en veldig kjapp serie da. Kan fort gjøre det. Ja, skrur. Ja, nå drar det på enda mer her. Og bommer opp høyre. Og bom opp høyre igjen. Og justerer på stillingen, ser vi. Strømsheim starter med å treffe. Samme gjør Vetle Sjåstad Kristiansen. Treff høyre over takle. 4 på Strømsheim. Og fyller her. Strømsheim bra, så Lydia. Vetle Sjåstad Kristiansen på vei mot fullt hus, ja. Låda fullt, Vetle fullt, ja. Botten skyter fullt. Ja. Kirkeide gjorde med en bom på siste. Kirkeide, norske mester på sprint fra i fjor. Han fyller. Legger her en runde. En Uldal-bror med fullt. Det står Uldal her. Og Uldal 2 bror fra fullt hus. Ja, da vet vi at begge to. Det er ikke lett når det bare står etternavn, og det er to stykker som har lagt seg ned. Det var Martin som hadde begge to fullt, ja. Ja, Espen Uldal først ut da. Det var han som var først inn. Og Johannes Tingnes Bø har skutt en bom igjen, så blir det 2 bom, altså. Det var den. Gjør det. Hvordan gikk det med Sørum? På vei... Her er Frey på vei ut. Litt bedre skyting generelt her. Kommer Giacomel ut her etter å ha vært i strafferund 2 ganger i dag. Like bak Sjakela da, som ender 42,6 bak. Tingnes Bø må ut høyre igjen på den liggeserien sin. Helt ut av det på liggende her, Johannes Tingnes Bø. Og i et nasjonalt renn så er det nå 25 stykker som har gått ut. Han er ikke i nærheten. Ut om bakken så vi på tur ut til ryggen på der nå da. Ja, det blir enorm spredning her altså. Ja, det er mye dårlig liggskytting altså under sånn, ja det er vind altså, men dette bør de beherske. Se på båten nå, nå trykker han nok på her. Nå blir det nok en tøff runde for de som ligger bak her, vil jeg tro. Ja, han er revansjesugen i dag, Botten. Bare nummer 17 i går, med 3 strafferunder. Jeg synes han brukte alt for lang tid på liggende skyting også. Spørsmålet er hvor hardt han skal gå her. Han vil nok mørne de andre. Han var på lag da med Strømsheim i fjor. De to kjenner hverandre godt, har trent mye. Og så er det Vetle Sjåstad Kristiansen der fremme som ble veldig sliten på siste runde i går. Det holdt med et nødskrik, og han ligger på halen her.
Han sa jo det at han ville ha et litt annet løpsopplegg i dag enn det han hadde i går, og ha litt mer å spurte med. Men spørs da om hva han tenker nå når det går litt hardt i front. Du ser jo Vetle trykker bra til her nå da. Jeg synes han svarer bra det, Marte. Han gjør det, han ser sprek ut, og ja, jeg får håpe at ikke de bruker all kruttet nå. Det er fortsatt bare halvveis i løpet, så nå skal de inn på stående etter hvert, og håper de har noen gode bein å stå på, men jeg tror jeg hadde tenkt det samme. Prøve å opprettholde den luka de har nå, og ikke slippe for mange inn på seg. Vi får ta utgangen til Johannes Tingnes Bø med 4 runder totalt på de 2 første skytingene. 1.27,8 bak. Enda verre for Sørum. Han har 5 runder, altså han har kjøpt 3 bom på denne andre liggende 1.45,9. Det er mulig at han kjenner denne kampen med Martin Uldal, som nå er oppe på en 7. plass. Ja, så må du ta med at hvis Johan Olav Botten vinner her i dag, da er vel han den som kanskje ligger best an, hvis ikke Martin Uldal er topp 3 da. Ja, og hvis de fortsetter å gå svagt de 2 andre, så kan de holde med en andreplass også. Ja da, det kan det. Han har noe på gang. Ja, for en veldig flott serie av Endre Strømsheim der. Han har utviklet seg skyttemessig. Veldig solid på liggende, litt mer ustabil å stående. Han har hatt litt spesielt treningsopplegg nettopp Strømsheim da, som han har endret litt på når han kom inn på elitelaget. Da følger stort sett de andre på samling, hvor de trener mer normal utholdenhetstrening, og så kan han legge inn blokker med veldig mye mengde mellom samlingene. Litt som han har gjort tidligere. Han er blant de som trener definitivt mest timer. Kirkeide veldig bra her, altså. Ja, inspirert av søsteren, som ble nummer 2 litt tidligere i dag. Så har Martin Uldal hentet inn Espen Uldal. Skiller 1,5 sekund mellom brødrene nå. Jomaie. Så følger Aspenes. Og i buvinner Øverbu. Som har sin egen bror da, som trener. Så er Jacquelin. Han gikk en enorm runde der og startet med 2 bom. Ja, det er litt sånn typisk han, altså. Det pleier nesten aldri å holde. Jeg gjorde det for 3 år siden, men nå er det ikke det nivået lenger. Akkurat 3-4 år siden. Jacquemel nærmer seg teten med et par sekunder. Det viser at det går ikke så fort her fremme. Virker som de lurer litt på hverandre, og ingen tør å sette opp riktig farten her, men ja, Vetle prøver jo stadig å utfordre litt på kanten uten å egentlig gjøre noe alvor ut av det, så jeg er litt sånn spent hva som skjer opp bakken her nå. Veldig spennende. 1 bom på stående går på Botten, 0 på Vetle Sjåstad Kristiansen. Men Strømsheim også var feilfri på stående. Det var mye god skyting på stående av de 3 i går. Så kommer Kirkeide ute til høyre her. Bra fysikk på han, er vel på team Hugås, en av mange lag som satser, Ola. Ja, han har kjørt 3 høydeopphold i år faktisk. Kjørt et i juli, og så kjørt den et i august-september, og så kom han jo hit hjemme fra Frankrike nå rundt 5.-6. november her, og det er veldig høy fysisk kapasitet, og så er det spørsmål ståskyttinga holder da. Se på Lægreid her, hva skal vi si om det her? Jeg synes jo ikke det svarer som veldig bra for Lægreid, dessverre. Han er ikke helt seg selv som det vi pleier å se på sitt beste. Nei, jeg synes det ser veldig tungt ut der, altså. Det er nesten litt sånn bekymringsfullt, jeg må se det. Han har tatt innpå teten med 3-4 sekunder på denne runden. Ja vel, da kan han ha et litt annet løpsopplegg. Han bruker ofte litt tid på å komme inn i løp da, så skjærer han jo generelt mye grimaser. Det gjør han også. Det er ikke alt han er lett å lese. Nei, han er ikke det. Men det var ikke noen toppdag i går. Han har ikke noen sånn superlett dag i dag heller. Ja, han har jo trent mye og ikke sluppet noen ting mot dette løpet her, og det slår jo veldig ulikt ut da. Ja, så kommer Johannes Tingnes Bø. Det har blitt et merkelig løp. Han kalte det jo nyvinnerfeil i går, da han skjøt 2 bom på stående. Og fortsatt samme trend, altså 2 bom på begge seriene her. Ja, så er den straks på tur inn her nå da. Ja, det har vært en tendens til at mange har tatt inn på et par-3 sekunder på denne gjengen her nå. 3. skyting, første stående. Ja, ganske greie forhold nå. Det får litt av vind, men det er absolutt mulig å sette 5-3 her nå skal være.
Strømsheim begynner bra. Litt løp på Strømsheim. Midt i på Strømsheim. Midt i. Bommer Botten. Og kantreff inn på Strømsheim. Og Vetle Sjåstad Kristiansen fyller igjen. Og Botten får en runde. Ja, han er de som kan tåle det, men man må ut og jage nå. Og så sliter han her, Uldal. Ja, han har spesiell drill, har fått i magasinet skikkelig, men begynner jo bra her. Uldal, midt i på andre. 20 sekunder bak. Kom over. Midt i. Så lenge nå. Og roter litt. Ja, roter litt her nå. Ja, bommer hele gjengen, til og med Lægreid bommer nå. Ja, kjenner mer vind nå. Tøffere forhold. Ja, det har vært en runde da. Da sjekker Lær fylle da. Motsatt av alle andre. Starter med treff franskmannen. Og så bommer han. Sprøvende runde da på Strøm Lægreid. Øverby også bommer. Alle bommer nå. Ja, det kom litt mer vind inn der da. Dalle Skjevdal da. Her står Perrault. Han fikk en runde. Dalle Skjevdal er feilfri så langt. Ligger godt an her nå. Ja da plukker han enormt med plasser her. Det er bare 4 mann som har gått. Strømsheim og Vetle Sjåstad Kristiansen har fått en kjempemulighet. Litt over en strafferunde ned til Johan Olav Botten. Fiomaye 48 sekunder bak. Og Uldal har faktisk taket på en verdenscupplass nå. Ja, ser vi Johan og Sinnes Bø da. Leverer en veldig god serie her. Se på den kjappe serien. Det er perfekt da. Det er, jeg merker den lave teknikken hvor rolig han holder hele tiden. Kanskje er det litt lettere. Den posisjonen han er nå. Det er mye lettere. Bare orke å gjøre det når du er så langt bak. Sørum da. Nei, bommer igjen. Sørum. Det er rett og slett et helt elendig løp av Sørum i dag. Altså. Det fungerer overhodet ikke på standplass. Ja, unge lovende Kalkenberg fyller. Men det er, han må nesten håpe at Botten ikke vinner her nå. Og at Uldal ikke er på pallen igjen. Det er Sørums håp nå, skal han få den plassen. For det her er ikke bra. Det er de andre som avgjør dette for han. Ja, det var rett og slett svakt Webern Sørum har gjort så langt da. Som altså hadde grep om denne verdenscupplassen som er ledig før dagens renn. Her er gutta i tet. De vet at de har en langrennssterk Botten som jager, og nå tråkker Vetle Sjåstad Kristiansen til i dobbeltdans. Der er han god. Vetle går fint der nå, og du ser det at Endre Strømsheim sliter litt med å henge, men han klarer liksom akkurat å henge seg på. Og jeg får håpe at nå har de disponert løpet bra og har gode bein å stå på skytinga, men samtidig har jo en bra luke ned til nestemann nå da. Det er jo en periode hvor de fortsatt trener veldig mye. Kan dagsformen variere? De har jo friplass, de har sine tanker på verdenscupen, og da legges det ned solide mengder helt inn mot løpene her. Og hva med Botten? En hårfin bom over da, det var en millimeterbom det. Orker å tråkke ganske bra på den slake flata der. Vi får nøyaktig måling hvordan han ligger an. Var 24,4 bak Tetuon ut. Så var det nye 24 sekunder ned til Fiomaye. Ja, Fiomaye er jo viser seg for helt andre takter i dag enn det han gjorde i går da. I går var noe helt, det er rett og slett dårlig både i løypa og på standplass. Såpass avstand at seieren bør jo gå til en av de 3 første, men man vet aldri. Men skiskyting er det som gjør denne fantastiske idretten så spennende. Se på den, heldig på siste skatter, ser vi. De 4 andre var kjempegod treff. Vant til et verdenscuprenn i fjor, Strømsheim, i Oberhof, i de tunge løypene der. Da han hadde et vanvittig rykk mot slutten. Nå går han på innsiden. Og hva er avstanden til Botten som kommer i dobbeltdans opp mot dette punktet? Han nærmer seg kanskje litt. Han gjør det. Ja, 20,5 sekunder var altså på pallen i USA mot tampen av fjorårssesongen. Og plukker nesten 4 sekunder her. Ja, det er imponerende. De går bra i tet der, og at han klarer å hente 4 sekunder der han går alene, får ingenting hjelp av noen andre. Det er mektig imponert over det. Det er en litt sånn outsider-posisjon. Det kan kle Botten inn på siste stående. Ja, men han er nødt til å levere da et topp løp, for her kommer jo Uldal, ser vi. Ja, sammen med Uldal. Nei, Aspenes og Fiomaye. Så kommer Aspenes med en ny god prestasjon her.
Jeg despererer jo absolutt for å komme med på IBU-cup-laget. Sverre Dalen Aspenes, det han har gjort så langt da. Lægreid. Det er 1-0-5 bak med sine 2 strafferunder i dag. Frei også med i bakkamp av den gruppa der. Se på Botten nå. Søker ut mot siden. Jaget altså rundt i løypene her på en kort intervalløkt i dag tidlig med Ole Einar Bjørndal. Nå er han i gang igjen. Nå må da ha nærmet seg noe. Presser ganske tøft her. Må ikke presse for tøft heller da. Da blir det vanskelig å slutte stående da. Vokstopp 16,8 nå. Plukker nesten 4 sekunder til. Vokstopp langt unna Ronny Hafsås da, som har en verdenscupseier i langrenn. Han var en inspirasjon i ungdommen lokalt. Det er et utrolig spennende utgangspunkt nå, for han går så fort Botten nå her. Nå begynner det å roe før skyting her, de 2 foran. Det har ikke Botten gjort ennå, så han spiser mye akkurat nå. Jeg synes han flyter bra. Du ser når han padler, han flyter fra skyv til skyv, og ingenting stopp. Og når de der fremme begynner å lure litt på hverandre, så nærmer han seg nå helt enormt nå. Uldal vil stille meget sterkt da i uttaksdebatten med en 4. plass her, og det vet han. Men hvis Botten vinner foran der, Ola, det blir ikke noe lett uttak det her når Sørum da igjen var nummer 2 i går. Det blir et veldig krevende uttak, men jeg tipper Botten er litt klar for han kommer inn her etter hvert, og at hvis han leverer en topp serie, så kan han kanskje være med å kjempe på verdenscupplass. Ja, ganske klar på vei til start i stad, og han skulle ut og gjøre. Det er en luring da, Vetle Sjåstad Kristiansen, som har mest erfaring med disse situasjonene. Han tok 87 i fjor på stående da, Strømsheim 81. Han er spurtsterk. Han vet at denne karen, som er side om side ut på siste runde, han blir tung å følge altså. Avstanden inn, det er 6 tideler mellom de 2 første her, og avstanden ned til Botten som var 16,8. Hva er det nå? 13,1 når han svinger inn bak der, Botten. Det er utgangspunktet når de skal skyte for siste gang. Ja, vindforhold, ja, det er omtrent som hele dag. Det er ikke noe, 2-3 knepser inn. Kjenner nok så vidt i kreppen. Sørum er jo kjapp. Strømsen veldig kjapt i gang da. Som han pleier. Og midt i. Legger press på de andre her, Strømsheim. Der kom bommen. Og treffer der 1 runde da. Det går sakte, men han treffer på Vetle Sjåstad Kristiansen. Kjempebom høyre på Vetle. Da har Botten muligheten. Han har en liten matchball til å gjøre det helt store her. Jan Olav Botten. Midt i. Og bom under. Midt i. Ja, treffer han nå, så er det ikke helt kjørt. Og bom nesten på standardviset. Det ble vel en for mye. Og det åpner jo litt opp for en pallplass for en av de bak her. Dette er Uldals mulighet. Han skyter for en verdenscupplass nå. Passerer han Botten her, så er det ingen tvil. Og det er utgang. 4,1 bak Strømsheim for Vetle Sjåstad Kristiansen. Skal han prøve å ta den luken kjapt, og så legge seg i rygg. Nå bommes det her. Han lurer på om Uldal hørte meg. Og 2 runder på Fantafimaje. 3 runder på Uldal. 2 runder på... I fare for Uldal. Dale inne her. Han er med Botten. Er han på vei ut av den andre runden sin? Ja, han er vel det nå, tror jeg. Lægreid fyller. Ja, han gjør det. Dale. Liksom bare Lægreid kan. Ja, 39,7 sekunder. Har han taket på en pallplass her. Dale for 3 runder. Og fullt hus på Isak Leknes Frei. En fin type. Blir en kjempeplassering på Frei. Titter bort i strafferunden og ser halve feltet. Og suser selv ut på en 5. plass. Unggutten på rekruttlaget. Johannes Enesbø fikk 1 runde på sin siste stående serie. Rett ut her også på Sæter, som bare er 1-0-9 bak. Etterfølges av Jacqueline og Fillon Maillet. Her har han en verdensmester og en olympisk mester i hælene. Og det er han ikke vant til. Og så er han oppe, selvfølgelig. Raske Vetle Sjåstad Kristiansen. 1 ting, opp i rygg, og prøve å bli værende der til oppløpet. Ja, så er jo Endre Strømsheim. Han er ikke noen dårlig spurter, han altså. Det er spennende å se hvordan taktikk de velger nå i en siste bakken der, og ja, inn mot
Den siste svingen. Ikke glemt rykk i Oberhof, eller Ola? Nei, jeg har ikke det, skjønner du. Voldsomt, og han gikk til mot Lægreid. Oi, men prøver Vetle seg her nå? Allerede? Oi! Ja, skal han spille et taktisk spill, så kan det være lurt å vise seg frem litt. Ta fra han andre litt lysten til å prøve å rykke underveis her. I går så tappte han altså 34 sekunder, var det, på siste runden til Sørum. Nå tar han kommandoen ut på denne siste runden. Godeste Vetle Sjåstad Kristiansen. Kjører på litt. Ja, han kjører bra der, altså. Går jo for å være den raskeste norske skiskytteren i en spurt. Og det vet jo også mannen bak her, at Oi, stopper det helt opp? Ja, stopper den helt opp, når det ikke går lenger. Ja. Ja, det er sånn de store spurterne gjør. De skaffer seg litt fred og ro. Hvis du blir med på det her, Strømsheim, så er det fordel Vetle Sjåstad Kristiansen. Det ligger litt ære i det her, hvem som vinner denne spurten. Så er det Botten da. Det er en fordel han da, hvis de stopper opp, men 39 sekunder skal være for mye. Og Lægreid, som klarer seg bra på stående her. Det var en god serie, Ola, når alle andre trøblet. Ja, han er jo en av verdens beste skyttere da, så jeg synes det er litt mer sprut igjen nå da. Vi må se det. Så kommer Frey bak der. Ja, nå er jeg spent på hva de gjør i uttaket, altså. Nå ser det ut at Botten skal bli nummer 3. Ja. Og så står da både Uldal og Sørum med en pallplass fra i går og dårlig løp, mens da Botten får pallplass i dag og dårlig løp i går. Det er jo så jevnt som det kan bli det uttaket. Og herfra og ut, det stivnet helt på Vetle i går. Han ser jo mye friskere ut i dag. Ja, da var det herfra og inn i den lange motbakken som nå venter, hvor det stoppet fullstendig. Skal Strømsheim prøve seg der, da, tror du? Vi ser hvor mye han har tatt inn her da. 39,7 bak. Husk at det har vært et taktisk løp der fremme. Ganske mye nærmere Botten, som hamrer de stavene ned i snøen med aggresjon, og nå er 28,5 sekunder bak. Han treffer bra i skiva der. Han har ikke gitt opp, og du vet jo aldri hva som skjer fremme der, og så har han noe sturla rett bak der, så han må jo bare gi alt på den siste runden der. Øker klart til Lægreid. Var i underkant av 10 sekunder mellom de to. Nå er det over 16 sekunder. Kom igjen! Det kommer en gjeng bak, ja. Det bare fortsette å gå. Nå får vi se. Skal Strømsheim prøve, så er det nå hvert øyeblikk. Nå er Jacqueline her sammen med Aspenes og Frey. Sæter, han slipper franskmann. Og så prøver han seg, Strømsheim. Går til i det bratteste partiet, og da klarer han ikke å svare her, Vetle Sjåstad Kristiansen. Han gjør som han gjorde da han vant verdenscupløpet i Oberhof, og fyker av gårde. Har ligget til lading store deler av denne runden. Og du verden, for en luke. Det blir jo 50 meter i løpet av 100 meter. Ja, fullstendig utklassing her. Ja, altså noen fartsressurser og kapasitet. Jeg tror Vetle Sjåstad Kristiansen visste hva som kom. Han prøvde å irritere deg litt med taktisk spill, men her er han fullstendig overlegen. Endre Strømsheim. Ikke gi det nå! Vetle er jævlig sliten, så Han får beskjed om at Vetle er sliten, men det er 27 sekunder og bare en drøy kilometer til mål. Strømsheim. Dette er mest treningsvillig av de alle, kanskje, på elitelaget nå. Ny som han er der. Han får betalt for timene sine her. Det er ikke bare en 100-meterspurt. Du må ha kapasitet til å gå i de bakka også. Der har han gitt helt opp. Ja, hvis han fortsetter å gå sånn, så har han med Botten fort opp også. Nå var han over siste høydemeter. Her også vanlig fornøyd her, selvfølgelig Endre Strømsheim, som fra Bærum. Inn denne svingen. Det er ingen i sikte, altså. Ja, viser fram et herlig rykk på denne siste runden. Gjort et kjempeløp, 19 av 20 treff, utklasser. De fleste her da, og vinner lett til slutt.
Det er deilig når du er ny på elitelaget. Å ta med seg det inn i verdenscupåpningen, så har jeg selvfølgelig hatt kontroll her, Vetle Sjåstad Christiansen. Det er en strålende helg da. Seier i går. Andreplass i dag. Litt å gå på siste rundene. Det har han 2 uker å fikse før verdenscupstarten. Og han så ut til å være ute av uttak i går. Men Johan Olav Botten, han melder seg litt på her. Og det blir et meget vanskelig uttak for landslagsledelsen. Sørum har en andreplass. Kan være det viktigere hans for... Han gjør kanskje det da. Fryktelig løp i dag da. Og Lægre, han holder seg til låra. Jeg tror han har hatt bedre lår enn han har hatt i dag, men han er fantastisk til å kjempe da. Han blir nummer 4. Aspenes med et topprestasjon her. Slår dobbelt verdensmester Jacques Elin. Og Frey, 2 jevnt gode løp altså. Han er der begge dager, Ola. Ja, i IB Cup, det er vel den neste for han, tipper jeg. God dag også. Så tror jeg er klar for det. Ikke jeg skal ta ut noe lag altså. Neida. Får ringe hvis det er i tvil. Bedre dag på Fillon Maillet. Perrault, han slår Jorde i spurten der. Surke høyt oppe i dag igjen. Giacomel tror jeg hadde en ganske røff dag. Det var Jørgen Sole Sætro, da. Et kjempeløp. Så kommer Uldal, og så kommer Johannes Tingnes Bø. 10. plass i går, og 17. plass i dag. Det er ting som ikke stemmer på skytebanen for Johannes Tingnes Bø. 5 strafferunder, og 4 av de på liggende. Martin Nevland inn. Så kommer Claude. Johannes Tingnes Bø har nok ikke helt fått de svarene han var ute etter, som han hadde håpet på åpningsrennet her. Det er dårlig nytt egentlig til utenlandske konkurrenter, for han kommer til å legge seg selen de neste 2 ukene. Og jobbe intenst med å redde inn dette her. Så kommer Dale Skjevdal. Det har vært 2 svarte dager. Ja, han har en jobb å gjøre inn mot verdenscupen. Altså både skyttemessig og også fysisk også. 5 strafferunder på han også. Kirkeide som var langt fremme i starten. Espen Uldal som også var langt fremme første del av dette løpet. Hvor er det blitt av Sørum? Han har 9 runder i dag, Ola. Ja, det er jo alt for dårlig. Og det er rett og slett totalt brekk på standplass i dag. Han er like rundt hjørnet nå. Var 3,5 minutter bak på forrige passering. Det var litt press i dag da, på både Uldal og Sørum. Man kan ikke si at de taklet det spesielt bra. Nei, det var rett og slett dårlig det, og jeg synes Martin Uldal rotet veldig på stående på den ladingen til der, og var slett ikke det han har vist tidligere. Talkup er på 30. plass, ser vi. Kommer Sørum da, 2. plass i går, så bommer du nesten på annethvert skudd i dag. Det er utrolig hvordan det kan variere, så spurte helt smål på å gå galt bak der, men du har jo vært i dette gamet, Marte. Hvordan forklarer du sånne svingninger? Nei, det er fort gjort. Han vet jo det når han går til start i dag, at dette er utrolig viktig renn, og kjenner kanskje litt for mye på det presset, og tenker for lite på hva han skal gjøre. Så utrolig synd at han ikke får til bedre i dag. Sendingen sponses av Sport1-butikkene, Ris bilglass, skifte og reparasjon av bilglass, og Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter. Her lista da, Strømsheim med en soleklar seier foran Vetle Sjåstad Christiansen, som fikk det tungt mot slutten. Botten løfter seg fra det dårlige løpet i går og går seg inn på pallen. Lægreir Aspenes inn på en fin 5. plass. Jacques blant de raskeste i løypa i dag. Kun slått av Aspenes og Botten der. Og så har vi altså Johannes Tingnes Bø nede på en 17. plass. Det var ikke den sesongåpningen han hadde åpnet på. Nei, hvordan skal du beskrive denne sesongåpningen, Johannes? Jeg skal beskrive det enkelt for deg. Det er en dårlig dag på jobben. Sånn er livet. 2 på rad. Da er nivået deretter. Så
det var en vekker denne helga her. Jeg trodde og håpet at det skulle være bedre både på standplass og i løypa, egentlig. Så det er jo en skuffende start. For jeg føler jo at ting liksom ikke satt akkurat som jeg tenkte det ville gjøre. Hva forteller det deg? Nei, egentlig bare at jeg ikke er helt klar da. Må våkne opp liksom og gjøre det skikkelig nå. Hvis det skal bli noe bra resultat i verdenscupen, så kanskje jeg driver på sånn her. Så vi får håpe at dette satt en støkk i meg, og nå må jeg våkne, rett og slett. Hva synes du er dårligst? Det er totalpakka, egentlig. Det er litt for dårlig i løypa, og det er en god del for dårlig på standplass. Men i de bratteste padlebakkene så føler jeg meg egentlig ganske lett. Og hvis formen hadde vært veldig dårlig, så hadde det vært tungt der også. Så jeg har trua på å finjustere det her, og at jeg får litt mer en spretten kropp neste 2 ukene. For nå er det litt sånn dødt kjøtt. Er du overrasket? Ja, sånn. Jeg sier jo alltid at vi må vente til etter helga her for å se og føle på hvordan det ser ut. Og akkurat nå så er det jo litt i skyggen, vil jeg si. Det er mange foran meg, mange går fort på ski, mange skyter bra. Det er null respekt for meg uti der, så folk gir gass, og det må jeg også gjøre fremover. Ja, hvordan ser du for deg at du nå skal prøve å snu dette her frem mot Kontiolahti? Ja, det er jo det som er litt spennende. Jeg liker jo en sånn utfordring. Det å på en måte snu alt til min fordel, det er jo det jeg kommer til å jakte på nå. Så nei, det er jo det som har vært i da, utfordringen. Og så er det vel ingen som snur form raskere enn deg, men blir du litt bekymret, eller liksom? Ja, jeg tror steg nummer 1 når det ikke funker, det er jo at man skal bli bekymret. Hvis ikke, så er man jo bare dum. Så litt bekymret er jeg, men jeg henger ikke med hodet. Jeg har fortsatt trua på opplegget mitt. Og ja, første generalprøve var dårlig. Så vet vi alle, når det smeller, så håper jeg å være der. Lykke til med den jobben som skal gjøres. Takk. Og så er det sånn da at dagens mann, han heter Endre Strømsheim. Han kommer gående inn her. Gratulerer med seieren, Endre. Ja, takk skal du ha. Det var morsomt løp, altså. Det var helt herlig. Det er akkurat sånn jeg vil ha fellesstarter. Det er liksom, jeg får noen smålykker her og der, men det med å slite alene i tet, det er ikke noe for meg. Så lenge jeg er med teten, så føler jeg meg trygg på slutten. Ta oss gjennom liksom den følelsesmessige og faglige og fysiske runddansen underveis her. Jeg kjente ganske tidlig at kroppen var mye bedre enn i går. Det var ikke så ubehagelig med den farten. Jeg fikk kjørt meg bra i rygg på botten, men jeg overlevde det fint. Og så hadde jeg en veldig god dag på standplass. Så vidt bra nok på stående. Det var noen skudd som var helt på kanten der, men det holdt. Og så er det jo sjakkspill med Vetle på siste runden der, og jeg visste det at hvis vi kommer sammen inn i den bakken der, så er det begge to er veldig raske, men det er noen fysiske lover som gjør at jeg er litt bedre enn han i motbakke. Så jeg måtte gjøre det før det var slak nedoverbakke inn til mål der. Det så ikke ut som han hadde så veldig mye å gi da du rykket der. Hvordan vurderte du det? Nei, jeg vurderte sånn at hadde det vært VM, så hadde nok Vetle gitt enda mer for å holde den ryggen, men i dag visste jeg at så lenge jeg får noen meter, så tror jeg den kampen blir avgjort etter hvert. Du kan se her hvordan det så ut. Ja. Nei, jeg synes det ser ganske bra ut, Ja, han ser, han svarer ikke der, men jeg vet Vetle han kan bli kassere når jeg er ute for vinteren, så jeg får i hvert fall holde meg der. Hvor kvass kan du bli? Nei, jeg tror jeg kan bli veldig bra i vinter. Jeg føler meg veldig på skjemaer. Jeg har lært mye de siste 2-3 årene. Jeg fikk hele sesongen i World Cup i fjor, det gjorde meg veldig mye klokere. Så jeg håper at jeg har klart å time ting riktig i år, og da kan det bli veldig, veldig bra. Hva slags Strømsheim drømmer du om å se til vinteren, Marte? Nei, jeg synes han leverer utrolig bra i dag, og spesielt spurten du har opp den bakken der, det er helt rått å se på. Jeg tror du kan parkere hvem som helst i hele verden med det rykket du gjør der, så får vi se mer av det til vinteren, så har du en veldig god sesong i vente. Ja, det er veldig hyggelig å høre, Marte. Jeg håper det. Og så blir det spennende å se hvem av disse som ikke er på landslaget som får være med dere til Kontiolahti. Den kabalen er ikke megaenkel å legge. Nei, i går så var det jo på en måte Vebjørn og Uldal som hadde litt matchball, og så Frey som hadde en mulighet. Men så snur det jo helt i dag, da. Ja, hva sier du om han som vi straks skal snakke med? Botten viser jo hva han egentlig kan. Det er jo på en måte, det er en så god skiskytter han er. Så det var godt å se. Det var bra å fikk ut det. Det er ikke bare på en sånn hel gant når du må. Så veldig bra, Jan.
Takk, Endre. Takk skal du ha til deg, Endre. Ja, det har jo vært så mye snakk om denne ene plassen, og du var rimelig tydelig i hva som gjaldt før start her. Hvordan synes du at du løste dagen i dag? Nei, ganske enkelt så det 3 gode skytinger. Og så liten kollaps på slutten der. Men ja, det jo et greit løp. Et greit løp? Ja, et greit løp. Hva er du fornøyd med? Jeg veldig fornøyd med ligg. Det var jo der jeg skorta i går, og så i dag så har jeg full kontroll og på en måte jobbet greit. Og så fikk jeg noen gode tips av Bjørndal i dag tidlig, som jeg brukte. Og det funket bra helt til de 3 siste skuddene på stå. Ja, hva skjedde da? Det var litt morsomt, men jeg var sykt i meg egen boble på de 2 første skuddene. Og så det liksom sånn at plutselig så bare hører du skikkelig godt, for den vinden løyer litt på en måte. Og så hører jeg Ola Lunde bak deg bare grov bom! Og det jo... Ja, jeg ble jo helt satt ut, så det liksom nesten sånn at du bare mistet helt flyten på skytinga. Men det jo fryktelig dårlig unnskyldning egentlig, men det var jo faktisk det som skjedde da. Hva sa Bjørndal da? Du hadde jo en intervalløkt med han på morgenen. Ikke helt vanlig dagen før man skal gå fellesstart? Nei, det jo første gang jeg var i intervall med Bjørndal, så det var jo litt morsomt. Men nei, det var bare noen sånn mentale greier som vi diskuterte litt. Jeg sliter jo enkelt og greit med at når det blir mye press og sånn, så klarer jeg ikke helt å ta kontroll over situasjonen. Det skjedde jo her i fjor på sesongstarten, og det skjedde i Oberhof. Så vi bare snakket litt, og han kom med det han gjorde når han var utøver, liksom, og så prøvde jeg liksom å må på en måte ta litt eierskap til det selv også. Så jeg prøvde å vri litt til min egen metode. Hjalp rådene? Ja, veldig. Og så det litt sånn her, når det ferskt, altså når det kommer nye tips, så det på en måte veldig ferskt, og det funker veldig bra i starten, så man må liksom helt tiden jobbe med det også. Men det en god start. Hva tror du nå om sjansen til å få gå verdenscup? Nei, det er like 0, tror jeg. Jeg har ikke studert listen sånn veldig, men hadde jeg skutt fullt på siste, så hadde jeg argumentert godt for at jeg skulle reise, men nå tror jeg argumenterer heller imot for at jeg skal reise. Ja, det sånn altså. Dere såpass nådeløse med dere selv? Ja, men jeg synes siste rundt av web var såpass bra at den må vi prøve i World Cup også. Så det blir spennende å se. Jeg skal se på TV. Takk skal du ha, Jan. Og så da, mannen som prøvde å hamle opp med Endre Strømsheim, men i siste bakken, da sa det stopp, gitt. Så sånn ut, i hvert fall. Ja, det lå vel litt i kortet, i hvert fall i mitt hue, så jeg prøvde det jeg kunne for å gå fort før den siste bakken, fordi jeg vet det møtet jeg Endre, som en av verdens beste avsluttere i sånn bratt motbakke, det kicket han har i hoppende palling der, det ganske langt unna. Så jeg hadde svidd av litt krutt og hadde håpet han skulle slippe litt i de her lange dobbeltlandspartiene. Det gjorde han ikke. Han lurte meg litt, han virket sliten, men det var han absolutt ikke. Du kan se hvor sliten du så ut. Ja, det var bare... Jeg ga meg der. Da så jeg liksom at dette går ikke. Den farta han hadde opp der, det var imponerende. Så en verdig vinner i dag, altså. Men 2 strålende dager for deg totalt sett, da, Vetle? Ja, det var over all forventning. Altså, jeg trodde ikke jeg kom til å gå så fort. Og jeg var veldig sliten etter å ha vært i kjelleren i går. Nå har vi hatt 4 veldig tøffe økter på rad, de 4 tøffeste øktene vi har hatt i år. Så det svarte kjempebra, så det lover jo godt for det som skal skje videre, og spesielt på skytterbanen nå. Vi hadde vanskelige forhold på siste stå i dag, altså, så det var en grøv bum up høyre på den ene bommen der. Den kjente jeg godt, så jeg var happy med at det var den eneste bommen jeg fikk i dag. Jeg har ikke helt Trysil-dialekt av det, kjente jeg. Nei, det satt ikke helt. Nei, det må jeg øve. Men det er bare starten på sesongen, så du kan jo øve litt. Ja, jeg har tid til å øve på både hoppende padling og Trysil-dialekt der. Men den følelsen du drar med deg videre til Finland, den må jo være god, Vetle. Men det blir jo da alltid spennende når man skal måle seg mot sånn internasjonalt. Hvordan føler du at laget ligger an? Du, jeg tror vi ligger akkurat der vi skal være. Vi husker jo fra fjoråret at vi var jo ikke blant de beste i Østersund, og så kom vi sakte, men sikkert, og så tok vi som regel alt som var av pallplasser fra Hochfilzen og ut. Da. Så jeg forventer jo at svenskene sterke i åpninga som alltid, og tyskerne pleier også å være røffe å slå den første åpningshelga der, altså på World Cupen. Så nå begynner vi inn med noen stafetter i år, så vi får prøve å ta dem med en gang. Hvor farlig blir Johannes Tingnesbø etter 2 dårlige dager på Sjusjøen? Han kommer til å ikke til å legge seg i koma de neste 2 ukene, men han kommer til å gå inn i World Cup-modus, og han er fortsatt storfavoritt i år.
Vi gleder oss til å se dere. Lykke til med den leketreninga. Tusen takk. Klokka er ikke 3, men det er 3 i Trysil. 3, ja. Ja, begynn der. Det skal jeg huske på. Vi tar inn Sturla Holm Lægreid, som hadde et kroppsspråk i dag som liksom ikke tyda på så mye bra, men så gikk det jo ikke så verst, så vi er så spent på hva du tenker. Nei, jeg synes det gikk bedre. Altså, jeg føler fortsatt at jeg ikke er helt sånn toppform, men jeg har ikke planlagt å være i toppform i november heller, så sånn sett er jeg i rute. Hvordan synes du, liksom, altså man er jo alltid veldig spent, og du er jo meget analytisk når du nå har liksom hatt 2 renn. Hva vil du si er status? Nei, jeg synes det har stått seg bra. Altså, I forhold til gårsdagen som var litt tung, også i dag litt bedre, så peker på en måte pila oppover. Så lenge den fortsetter å peke oppover, så er jeg optimistisk. Og skytinga har litt mer bom i dagen enn i går, men ja, jobber bra på standplass og fyller på siste der, som er veldig viktig, og da er jeg plutselig høyt oppe. Så nei, jeg drar med meg mange gode erfaringer fra helgen, og så ser jeg veldig lyst på de neste periodene i World Cup. Vetle sa at dere regner med at dere starter litt bak tyskere og svensker, og så kommer dere sterkt mot jul. Ja, det er jo det jeg håper å si, vi pleier å kanskje gjøre, men nå er det jo noen sultne karer på rekkelandslaget som spurter oss litt ekstra, så vi kan i hvert fall ikke være langt bak, men vi har nok råd til å spare litt på formen, ja. Og så kommer vi som regel som en kanon, vet du, når vi nærmer oss jula, så det blir veldig gøy. Og så blir det spennende å se da, hvem som faktisk får lov til å være med dere på denne siste plassen i Kontiolahti. Er du glad du ikke skal ta det uttaket? Ja, det er et tøft uttak, og det er så mange gode å velge i, så det blir nesten feil uansett hvem man velger, men ja, Botten var bra i dag, Vebjørn var enormt god i går, og Uldal er like bak både på testløp og på renn, så det er mange gode kort, men vi får se hvem som blir tatt ut til slutt. Vi skal høre med Vebjørn Sørum. Takk til deg, Sturla, hva han tenker. Sørum som da hadde en kjempedag i går, nummer 2 i går, men i dag blir det altså 9 bom, Vebjørn. Hva skjedde? Nei, det er helt krise. Det er bekmørkt mentalt, så det var ordentlig kjedelig. Det var rett og slett dårlig. Når skjønte du at dette går ikke? Ja, jeg vet ikke om jeg vurderte feil på første ligg der. Jeg skrudde litt på vinden, og så ble jeg litt usikker egentlig. Og derfra ut så måtte jeg bare pushe på. Altså, jeg hadde et lite håp helt til jeg bomma 2 på første stå. Da skjønte jeg at det her skal godt gjøres. Hvordan er det å gå når det bare føles bekmørkt? Det er kjedelig, selvfølgelig. Jeg ønsker å kjempe i teten, helt i toppen der. Og jeg har lyst til å kjempe om pallen og seieren, selvfølgelig. Så ja, kjedelig å få en sånn dag, og ja, det er ikke den skiskytteren jeg har lyst til å være, så må jeg hjem og jobbe. I går var du en kjempegod skiskytter, kunne nesten blitt dagens mann, og så kommer den her i dag. Hva tror du da om sjansen til å få være med til Finland? Ja, det er jo, jeg har ikke finlest uttakskriteriene, men ifølge de andre så er det jo på en måte beste A-meritt som teller, og så lenge ingen av oss har et A-meritt og et B-meritt, så skal det gå, men allikevel, det er ikke denne måten jeg har lyst til å komme meg på. Vi skal høre med Botten, så sier vi lykke til med å jobbe knallhardt med å legge dette bak deg. Ja, takk. Og så tar vi med oss Botnan. Botten, så er det gøy det. Botten og Botnan. Blir Botten fra Botnan, eller blir det ikke? Vi får se. Kalte deg Botnan, det går helt i surr. Det er så mye navn nå. Ja, det er en Botten her også. Men hvem skal du ta med deg til Finland nå da, Botnan? Nå har jeg ikke skrevet på papiret, men sånn i mitt hode så er det vel Sørum som er skjønnemann, tror jeg. Han er jo den som har, altså alle de 3, Vebjørn, Johan Olav og Martin, har alle et A-meritt. Ingen har B-meritt. Og da er det beste A-meritt som teller, så da er det vel Sørum som har andreplass. Ja, høres fornuftig ut. Ja, jeg tror det. Men det var veldig jevnt her. Det kunne svingt mange veier. Det kunne svingt mange veier, og det visste sikkert de gutta selv, tror jeg. Så det var flere som lå an til å få den plassen inntil siste skyting. Ja. Hva med kvinnene? Der var det 3 åpne plasser med Knotten, Arnekleiv og Tandrevold som bankers. Ja, de er vel litt enklere sånn rent matematisk. Maren er vel klar med A-meritt i dag, og så er vel Emilie Kalkenberg klar med A-meritt i går. Og Gro Randby hadde vel også et A-meritt i går, så det er vel de 3. Ja. Da er det gjort da? Ja, så det er enkelt det. Ja. Hvordan synes du det ser ut etter denne første helgen? Nei, det ser jo sånn som man kanskje kunne forvente seg. De som er forutsatt, de er ikke i sin beste form enda, så de har vel holdt igjen litt, mens noen er litt mer fart på. Så det er litt sånn som forventet, men det er jo selvfølgelig på herresiden så er det veldig tett.
Og så er det jo gledelig at det kommer liksom litt av de litt yngre kommer opp og er med og kjemper litt på damesida også, så det er gledelig. Så vi får se på IBU-cupen, det har jeg jo ikke sett på ennå, men det er vel noen nye navn der også. Helt sikkert. Helt sikkert. Takk skal du ha, og lykke til med verdenscupåpningen etter hvert. Takk for det. Det var da Botnan, som da har tenkt ferdig om hvem som skal få lov til å være med videre til verdenscup. Og så blir det jo veldig spennende i tillegg til disse navnene å se hva som skal skje med Johannes Tingnes Bø de neste ukene, Marte. Ja, det gjør det. Han har en jobb å gjøre, og hørte jo på intervjuet at han ikke var helt fornøyd med helga, og var kanskje litt usikker. Jeg tror nok han håpte han skulle være litt bedre, både på skytinga og fysisk form, men Johannes skal man aldri avskrive. Han kommer alltid når det nærmer seg verdenscup, så han kommer nok til å gjøre en god jobb fram de 2 neste ukene. Og er det noe som trigger han mer enn noe annet, så er det når det går skikkelig dårlig. Så dette her, det lover svært godt for resten av vinteren. Nasjonal åpning på Sjusjøen er over. For en fest det ble.